Kjære alle sammen i MAF, jeg har bare lyst å gratulere dere veldig med 75-årsdagen. Og på kontoret mitt her, nå blir det litt sånn som det her, dere har en sentral plass som dere ser. Dere har jo hjulpet meg når jeg har vært ute på reise, og dere står her slik at det er mange samtaler rundt MAF når jeg har hatt møte her på kontoret i Utenriksdepartementet også. Du, jeg har bare lyst på vegne av regjeringen, og takk for det dere har betydd. I 75 år så har dere flydd med medmenneskelighet, med pågangsmot og med høy risiko, og har reddet mange liv og betydd mye for mange. Og så vet jeg at det er en spesiell tid akkurat nå, der dere har mistet en av kollegaene dere. Og det gjorde sterkt inntrykk å lese det. Så vet jeg at dere har utrolig oppmerksomhet på sikkerhet og har flydd i mange av 20 år uten at dere har hatt slike hendelser, men like fullt så ja, vil jeg vise medfølelse og respekt midt oppi det som også er en vanskelig situasjon for mange av deres kollegaer. MAF ble jo startet med bakgrunn i kristne verdier og et kristent engasjement, og det har bært dere i 75 år. Jeg håper også det er noe som blir tydelig og synlig og levende de neste 75 årene. Jeg heier i hvert fall veldig, veldig på dere, så gratulerer.